you. The night is still young, so come along. Let's go out and sing dumb song. Let go, oh, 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 and sing it, ah, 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 sing it, oh, oh, oh. Hva er det Oslo Skiki kan? Prate norsk, eller skjønne andre dialekter. For det første så vet du ikke hva hønn er, og for det andre så vet du ikke hva gjet er. Du må jo skjønne at hønn er høne. Det er høns! Hønn er jo faen ikke horn! Hønn? Det ligner mer på høns. Og høns? Ja. Høn. Faen. Og gjet? Gjet! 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 Ja! Faen. Og du sier at vi er fucka. Ja, men det er så rart. Du kan jo ikke dialekter, jo. Kan ikke dialekter? Du kan ikke norsk. Jo, men jeg sier ikke jeg. Og, nei. Nei, du kan ikke norsk. Jeg er ikke så fin på det, ass. Ass? Jeg er ikke så fin på det, ass. Rett og slett. Hønn? Ja, hønn. Dyr med hønn. Ku med hønn. Ku med hønn? Ja. Helt kvøy. Ku med hønn. Det er biff med bacon, det. Nei. Ku med hønn, hva faen? Bonde? Nei! Jo! Nei, da hadde jeg hatt kyr. Med hønn? Med hønn! Kyr med hønn? Ja. Kuo? Nei, kuo. Kuo. Sier du kuo? Jeg tuller liksom. Ja, kuo. Nei, kyr. Okay. Ja, nei, jeg sier kua. Du vet ikke. Kua. Du skal ha ølløv kua. Ølløv kua. Ølløv kua. Ølløv høggele hønn. Nei, ølløv kyr med hønn. Ølløv kyr med hønn. Ølløv kyr med hønn. Shhh da! Hei! When I saw her face, dum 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 dum. Oh, I'm a believer! Hva? Det er jo sikkert noen som eier dem da. Nå får jeg en melding. Velkommen til Tyrkia. Velkommen til Tyrkia? Vis til Norge, EU, Sveits og Russland her. Lalalala. Nå er vi i Tyrkia, folkens. Nå er vi i Tyrkia. Er vi i Tyrkia? Ja. Å, kult. Jeg tror vi er med på Rådås. Det var det, ja, vi er det. Donkey Kong. Jeg er med Donkey Kong. Det er faktisk slammer. Er det slammer, eller? Se på kosa. Ok. Ok, fort ta bildet, for jeg er sikker på at det er slammer, altså. Å, den er jo så mjukt! Jeg vet det! Ok, men nå tør ikke meg. Nei. Skal bare kose, jeg. Jeg får nys. Ja, men det lever ordentlig. Herregud, det er sånn. Kan du da ville Malene? Ja, det blir alltid med det du. Men du, vent litt, jeg må brøve. Skal jeg havne her, kanskje? Vi skal bare stå her til. Klare for gruppebildet? Se, dere skifter da. Ja, vi skal døve. Døver du? Det er rart du ikke sier døgge eller et eller annet sjukt. Nei, nå døgger du det. Vi døver. Nå skal jeg lage min egen dialekt. Nå døgger du det. Sånn, klare? Nei! Hva faen? Vent! Du bare... Strike a pose. Jeg er feil på deg hjemme. Du har fint antrekk, Maren. Kamera bak deg, sånn. Kuppen løs. Alt er bra. Du hopper bildet. Skal vi gjøre det? Ja, da må jeg legge frem med kamera. Hopper bildet. Ja, men det går ikke. Hvordan hopper du? Ja. Klar? Ok. Vi må hoppe to ganger på rad, da. Ja.
Bare hopp og så hopp igjen. Er du klare? Ja. Ok, ja. Skal vi se? Du hører nå kommer. Jeg sier fra. Håper jeg sier fra. Nå kommer det, nå kommer det. En, to, det er litt. Nå. Nei, jeg skal jo være med, for faen. 1, 2, 3, 4. Opp henne. Skal vi gå til kirka nå? Ja! Åh, shit! Det var vanskelig å gå her. Med sko på. Det var ikke lett å gå her med sko på! Er det? Hei! Hva? Hvor fint er det? Hva faen er han kommet? Han er så dritt. Nei, det var kul. Å, her var mye fly, ja. Du kan gå først. Oi. Å, herregud. Wow. Oi. Men det her, du, det her kapellet. Wow, det er en kirke liksom. Ja, men det er kapellet. Fy faen. Ja. Det er masse gardiner, og... Det er søteste kjerka jeg har sett. Shit! Oi! Så fantastisk! Jeg blir så inspirert. Jeg fikk søren, det er så kult. Hva skal jeg faen gå da? Men det er liksom... Fantastisk. Sjekk her. Du sa faktisk faen så jævlig fantastisk. Ja, det er ingen faen. Kan man bare filme så jeg kan kalle det her. Det var nydelig. Ja, fy søren. Så sykt. Du, sjekk her. Alle. Herregud, det er sykt. Greit det er for noe. Hjelper det? Ah, det koster penger for han. Tenne et litt lys. Han skal egentlig lagt opp noe, vet du. Hæ? Du ser her også? Skikkelig stikke magen. Sulten? Det ble absolutt ingenting. Hei, Søren! Herregud, se på den. Faen, det er dritmange! Wow! Wow. Shit! Å, den er svart! Har du sett Søren, altså? Herregud. Hva skjer med creepy folk i bil, egentlig? Ja. Halla, Søren! Eller Italien. Eller det er alt det han er simpelthen som har det. Ja, det var tørst på hennes. Jeg kan ikke se hvor. Nei, sjekk de sekken da. Shit. Åh! Det er sånn at du ser på Primark nå, liksom. Ugle på. Jo, hva er det han har i? Kan du skjønne det? Ja. Remember Alexander, you've got to do the fairy tale? Yeah. Yeah. Very beautiful song. Yeah. You need to sing it for us. Men jeg må bare spørre altså, hvis den er den beste lille kose, da kan jeg smake den min? Det kan du helt sikkert, jeg skal ikke ha den. Kan du gå med, altså? Hvem som skal ha det? Jeg. Hva du skal ha? Ja. Du jeg skal ha? Ja. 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 Hva du skal ha?
Ha det. Nei, gå ned, da! Fy faen, er det her? Nei, men hun har gått for lenge siden. Herregud! Helvete! Ok, bra sånn, folkens. It's smaller than you. She's like an elephant, you know, she's scared. Å, fy faen, ikke faen vi sitter. Kom igjen, sett deg ned. Å, men da, på andre siden. It's gone, it's gone. Now she's more free than you. Spill med trøysen litt. Vi kommer tilbake igjen. Åh, vi vann, den var svart. Fy faen, herregud! Jeg strakk halsen så jævlig på en skott. Nei, faen, det bøyer seg heifus. Ja, da var det... Herregud, det ble så kjellig. Det var ekkelt, den glasen var det. Ja, men jeg snur meg, det ser ut som katten skal fly på i trynet, for jeg ser at han hopper. Nei, han hopper dit fra du hyr da, så hopper han dit. Ja, jeg så ingenting, bortsett fra at den bare... Så jeg trodde det var noe helt annet, liksom. Lenoa, eller? Jeg kommer og springer nå. Stakkars fyr, tynne og bestreit. Stakkars dyr, den har klart seg bak en seng for å døde. Stupid human! Jeg er liten! Det sykeste hylet jeg har hatt i min liv! Og jeg sitter liksom rolig og smører bare! Du sa det, jeg var sikker på at det kom til å svime! Herregud, det kommer jo faen meg folk opp trappa! Ja, han kom til å springe ned! Han trodde du falt på det også! Det er den styggeste katten jeg har sett! Rett og slett! Du er sikkert det stygge, mest stygge menneske den katten har sett. Jeg er så redd. Å, fy faen, jeg skatt så jævlig, og jeg visste ikke at den kom før hun sa. Å, gud. Å, fy faen. Faen, det her er det verste. Det kom en katt. Det var en katt. Det er det jeg tenker, det var en katt. Det var ikke en slange, det var en katt. Og det var ikke nede, det kom feil. Nei, men det er faktisk ikke like ille som en katt. For en katt kan du faktisk ikke tråkke på eller slå hjelp uten. Det er kjempemange kattekluser som bare kjenner på rekker av brennen. Skal jeg etter deg? Nei, vet du hva? Det der er så mye. Nå ble det varm. Å, ta den igjen. Nei, slutt da. Hvis den kommer, for da går den. Altså, jeg tror ikke. Jeg er faktisk så redd. Nei! Du, passiv. Plutselig var det. Det er verdt det. Og du er så sykt glad, for i går, så vet du, det var sånn der greie over dem i sad, sånn tørre greie. Og da gikk det en katt opp på de greiene, rett over haugen våre. Og jeg bare så på det, ikke se den. Bare la den passere, liksom. Jeg bare, jeg håper ingen andre ser den heller, så ingen sier, åh, hei, pys! Herregud, snakker hva du der gjør, det var rett over haugen ditt, liksom. Det er liksom livet på en katt med en esel, ja, det skal du gå og ta på. Ja, men det er det helt annet. En katt er slu, og en katt er faktisk det styggeste dyret i hvert fall. Han er en slangehel katt, altså. Det er ikke tull en gang. Det er meg syke hugger, lover 10 kroner. Syke hugger, lover 10 kroner. Tenk hvis katten hadde høn, da! Høn! Get the høn! Åh, fy faen! Med u! Nei! Med u! Rau med u.
Hva var det du var på?